Det er blitt januar, og her jeg bor så er mørketida over for denne gang. Vi kan igjen se sola på godværsdager. Dagene er korte, men det blir lengre og lengre for hver dag som kommer. Jeg liker januar. Kunstneren Dagfinn Bakke, han beherska lyset. Både solas lek i skylagene og nordlysets dans over fjellene. I 2011 så malte han akvarellen Det gode lyset. Og bildet er av hav med fjell i horisonten. Over havet er det mørke skyer. Men over fjellene i bakgrunnen så ser vi lettere skyer. Vi ser lys og sol i fjellsida. Og sånn tror jeg håp er. Det lyser der framme. Sjøl om mørket kan prege her og nå. Det er som nordlyset som gir bud om ei lysere tid bak vinteren et sted. Og i nord så forstår vi at lyset venter bak mørket. Og i Lofoten så sier vi at vi tror på januar. Som sola så vender Jesus ansiktet sitt mot oss og velsigner oss med sin varme og sin kjærlighet. Vi er funnet av kjærligheten. Den kjærligheten som har trosset og beseiret døden. Og lyset skinner i mørket. Han som kaller seg selv for verdens lys. Se solens skjønne lys og prakt har ført sitt løp til ende. Seg verden har til hvile lagt. Tenk sjel hva deg mon hende. Tred frem for himmelens port. Kast all bekymring bort. La dine øyne, hu og sinn på Jesus være rettet inn. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.